President, jeg har to spørsmål til statsråden. Det ene spørsmålet er om regjeringen vil ta initiativ til å innlemme garasjeanlegg og andre felles anlegg av samme type i strømstøtteordningen. Det andre spørsmålet er om regjeringen vil ta initiativ til å forlenge dagens strømstøtteordning utover mars. Og vil det initiativet så få komme før strømstøtteordningen utløper? Statsråd Persen. President, når det gjelder garasjeanlegg og energianlegg som er organisert i borettslag, sameier og boligaksjeselskaper, så har de rett til støtte etter forskriften. Forskriften den gjelder ikke sånne anlegg, men er organisert på andre måter. Men energisentraler, garasjeanlegg og lignende kan være organisert i ulike former, eksempelvis tingrettslige sameier, aksjeselskap, samvirkeforetak og foreninger. Eierskapet kan være delt mellom flere boligselskaper og andre næringsdrivende, og en forutsetning for støtte etter forskriften er at forbruket befinner seg bak et målepunkt som tilhører borettslaget, sameier eller boligaksjeselskapet. Når det gjelder utvidelse av strømstøtteordningen, så vil vi raskt komme tilbake til hvordan vi vil innrette dette.